viktig for dere å ha ham I Norge for å holde taler? Det viktig å invitere forskjellige mennesker med forskjellige synspunkter, og slik at vi får et mangfold, og at man kan forstå hverandre bedre. Han har jo ganske mange kontroversielle synspunkter ut fra en norsk målestokk. Forstår du at folk reagerer? Selvfølgelig forstår jeg at folk reagerer, men samtidig synes jeg det viktig med dialog, at man snakker med hverandre og forstår hvorfor andre mennesker har forskjellige synspunkter, og så det viktig at man siterer hverandre korrekt. Fordi mange av de synspunktene som han som det blir hevdet at han har, det har han ikke. Det bare tatt ting som tatt ut av kontekst. Men han har blant annet sagt en del ting om ekteskap blant mindreårige og om homofile, som kanskje folk I Norge synes virker veldig rart. Forstår du at man reagerer på det? Hvis man hadde gått 50 år tilbake I tid og sagt at homofili skulle vært helt greit I Norge, så ville folk ha reagert rart på det. Men I dag så dere sikkert kjempeglade for at dere har kjempet for de homofiles rettigheter. Så man kan ikke alltid bry seg om at folk reagerer rart. Man må være villig til å ta debattene og ta diskusjonene som kommer av de forskjellige uttalelsene til folk. Men mener du da at islam ligger 50 år etter det norske samfunnet? Islam ligger ikke 50 år etter, jeg vil heller sagt 50 år lenger frem I tid, for en eller annen gang så vil også forhåpentligvis folk I Vesten også innse at veiledning kommer fra skaperen av universet og ikke av våre personlige lyster og følelser. Hvor mange det dere tror kommer til å dukke opp på disse arrangementene som I løpet av helgen nå? Vi har ikke regnet med at det skal komme så veldig mange egentlig, fordi det mer et kurs, så da regner vi med 50-60 mennesker egentlig. Har det vært stor interesse? Ja. Det har kommet kritikk mot arrangementet på høyskolen. Hva tenker du om det? Jeg har for øvrig ingenting med det arrangementet som skjer på høyskolen I Oslo å gjøre, men samtidig så kan jeg si fra et akademisk perspektiv at det hyklersk og samtidig være en forkjemper av ytringsfrihet og mene at man skal begrense ytringsfriheten for andre mennesker som har kanskje noen standpunkt eller synspunkt som man uenig med og tilfeldigvis muslimer. Men det noen som hevder at disse synspunktene å oppfordre til vold og bryte norsk lov? Det stemmer ikke. Det ren propaganda og løgn. Ja. Fantastisk. Det var veldig fint det da. Hvem som sier at det oppfordret til vold? Libe Rieber-Mohn. Hva begrunner hun deg I? Tidligere uttalelser. Jeg bare hørte om homofile og barn og... Det ikke noe med vold å gjøre det. Jeg bare lurer på min... Det sikkert en uttalelse jeg ikke har fått med av, da, som har med vold å gjøre, for det har ikke jeg... Jeg tror det var... Så kjenner jeg det til. Hun henviste til... Folk liker å fabrikere ting, et pynte litt på... Ja, altså, jeg vet ikke, jeg har ikke hørt... Ja, det ikke det noe du burde ta henne på? Hva kildene på da? Altså, hun sier at han sprer hat mot muslimer og jøder. Hat mot muslimer? Hat det samme som vold, for det første? Det altså, han får spre hat mot muslimer? Fantastisk. Men det var vel en diskusjon, var det ikke det? At han spiller hat mot muslimer? Ja, mot andre, altså ikke er som for eksempel skier, da. Ja, sånn. Ok. For det sa han jo nå også. Hva han sa for? Nei, altså, jeg tenker at man snakker om folk som frafallen og sånne ting, da. Ja, de ikke muslimer. Hvis du har forlatt religion, så det... Nå sa jeg ikke spiller hat mot jøder og homofiler, det ikke jeg skrevet om. Ok, ja. Men det noe annet enn vold. Og så... Det det. Ja, eller hun sier at han spiller et hatbudskap, det det som på hennes. Ok, ja. Så hun har ikke sagt vold? Jeg husker ikke hva hun sa på. Nei, jeg må sjekke det selv, men jeg tenkte at hvis hun hadde det klart... Hva navnet hennes?